Barsnakk spalten. For en spalte det skal bli. Ja, dette er et spørsmål som minner litt om et spørsmål vi hadde forrige episode. Og det tenker jeg jo bare er et tydelig tegn på at denne problemstillingen går igjen og igjen og igjen. Det er 13-15, og vedkommende skriver: «Mamma har alkoholproblemer, men sier tydelig fra at jeg ikke må si det til noen. Burde jeg gjøre det likevel?» Altså, jeg elsker når voksne har en sånn «Jeg har ikke noe problem, men hvis du synes jeg har det, så får du ikke lov til å si det til noen!» Altså, det er litt sånn som når mamma satt og røyka, som en traktor, og litt sånn «Du må aldri begynne å røyke!» Så, ja. Altså, det er like dumt da, på en måte. Jeg synes det. Ja. Jeg synes du skal si det til noen som du stoler på, hvis du har lyst til det. Jeg tenker at ettersom vedkommende skriver inn til oss, ja, så høres det ut som at vedkommende har behov for å snakke med noen om ja, dette. Det tenker jeg. For hvis det ikke hadde plaget deg det hele tatt, så hadde du ikke tatt kontakt med oss. Nei. På Barsnakk. Og jeg tenker jo at det å pålegge barn å holde på sånne hemmeligheter, det kan, altså sånn, eller det å kjenne på at man må bevare eller holde på en hemmelighet som barn, kan være veldig belastende. Mm. Det å kjenne på at noe er vanskelig, og at man ikke har muligheten til å snakke om det, gjør det bare 10 ganger verre, egentlig. Altså, jeg tenker at når voksne sier til barn... du må ikke si det til noen. Det som skjer nå, eller hvis jeg gjør sånn med deg, eller mens du er til stede, sånn, dette får du ikke lov til å si til noen. Så er det red flags med en gang. Mm. Og da har man lov som barn til å faktisk tenke at dette må jeg si til noen. Vi vet jo ingenting om situasjonen til denne personen. Det kan være at personen bor sammen med en annen forelder, at, det er en, at det er to foreldre. I så fall så kan man jo snakke med den andre forelderen. Mm. Kanskje har du andre familiemedlemmer som du er trygg på å snakke med, eller søsken. Eller en venn. Og så er det viktig, altså derfor er det viktig å si at det er jo ikke sånn at selv om mamma har alkoholproblemer, så må dere kontakte barnevernet, og så må du flytte i morgen. Det vet ikke vi ut fra det som ble skrevet der. Hvis du kjenner på at du har behov for at familien din skal få hjelp fra andre, så må man jo snakke med noen andre. Mm. Ta kontakt med en lærer, en helsesykepleier, altså snakke med noen som kan hjelpe deg. Mm. Men ja. Og har du lyst til å krangle med mamma, så kan du si til mamma, men vet du, du mener at du ikke har alkoholproblem, jeg mener at du har alkoholproblem. Og du sier til meg at jeg ikke får lov til å si det til noen, det er jo bare et tegn på at du har alkoholproblem. For hadde ikke dette vært et problem, så hadde det ikke vært så viktig for deg at dette skulle være hemmelig. Mm. Så hvis du har lyst til å krangle med mamma, så kan du gjøre det. Jeg gjorde det en gang for å krangle, for noen ganger har det jo gått å krangle med foreldrene sine også. Så hvis vi skal oppsummere, burde jeg gjøre det likevel? Ja. Jeg synes det. Hvem du snakker med, det får bli opp til deg. Mm. Men å gå og bære på sånne ting alene, er ikke bra i lengden, eller det er ikke bra her og nå, i hvert fall ikke i lengden. Det kan vi vel med sikkerhet si. Ja, enig med du. Neste, det o-store gullegg-spørsmålet. 19-23 år. Er rusavhengighet en sykdom? Avhengighet, ja, er definert som en sykdom. Ja. Og så kan du putte ganske mye etter hvert foran begrepet avhengighet. Rusavhengighet, spill. I noen land så er det også videre definisjoner på sexavhengighet, shopping og så videre. Men avhengighet er definert som en psykiatrisk diagnose, ja, internasjonalt, og anerkjent som en diagnose og som en sykdomstilstand. Mm. Og det er jo...
Det er jo alltid omdiskutert, eller i hvert fall diskutert, det her med arv og miljø og genetikk, og er man predisponert for avhengighet? Er det sånn at du har dette avhengighetsgene, som ikke er ett gen da, men i deg? Ja, det er vanskelig å svare på. Sånn, er man født med sykdommen i rusavhengighet? Jeg tenker at du ikke er født med sykdommen. Men du er født med en sårbarhet for å utvikle denne sykdommen, på samme måte som at du er ikke født med diabetes 2. Du kan være født med diabetes 1, men du er ikke født med diabetes 2. Men sånn som jeg for eksempel, er jo genetisk disponert. Altså jeg har en sårbarhet for å utvikle diabetes 2, fordi at alle i familien min har det. Eller kreft. Eller kreft. Du, og der er du jo genetisk predisponert for kreft. Men det er masse andre faktorer som også skal klaffe for at du skal utvikle kreft. Og sånn er det nok også med rus. At det er mange andre faktorer som også spiller inn før du utvikler rusavhengig som en sykdom og på en måte som en diagnose. Da. Sånn at, og det handler jo om adferd og mønster, både fysisk, men også mentalt. Man skiller jo mellom bruk, misbruk og avhengighet, som ikke nødvendigvis er en sånn kjede, eller at det er liksom grader, fordi du kan misbruke uten å stå i fare for å bli avhengig. Eller det var kanskje altså sånn, når du bruker rusmidler ofte, så står du jo på en måte i fare for å bli avhengig, men det er ikke, selv om du misbruker rusmidler, så er det ikke dermed sagt at du kommer til å bli avhengig. Men at det å bruke rusmidler innimellom, eller også ofte, betyr ikke det samme som å være avhengig og ha diagnosen rusavhengighet, altså denne, altså hvis man vil kalle det sykdom eller lidelse. Eller, og det er mange nivåer innenfor dette med avhengighet, for du har jo også nikotinavhengighet. Sant? Og det er klart, det er forskjell på å være heroinavhengig og nikotinavhengig. Sånn at du har ulike former for avhengighet. Noe går mer mentalt, andre ting er en mix av både fysisk og mental avhengighet. Sånn at det kommer man på de ulike rusmidlene. Men er rusavhengighet en sykdom? Der er det klare svaret ja. Og det som jeg tror mange som står rundt, folk som har diagnosen rusavhengighet, synes kan være vanskelig å forholde seg til, er jo den der, åja, men betyr det at man ikke kan gjøre noe med det, eller ikke kan bli frisk da, ikke sant? For hvis det er en sykdom, hvis du er rusavhengig, kommer du ikke da alltid til å være rusavhengig, ikke sant? Og jeg tror at mange av oss som kjenner noen som er rusavhengig, har vel sikkert også hørt sånn, ja, men det er en sykdom, jeg kan ikke noe for det, jeg kan ikke gjøre noe med det. Og sånn er det ikke nødvendigvis. Altså, selv om du har en rusavhengighetslidelse, diagnose, sykdom, så kan du bli frisk i den grad at du kan leve et liv uten å ruse deg. Men man kommer jo alltid til å ha den sårbarheten i seg. For meg så er det litt sånn ADHD. Altså det er avhengig av ADHD-medisinen min for at jeg skal håndtere hverdagen og føle at jeg har den kontrollen og på en måte de tingene på plass da, i hodet og følelsesmessig, som gjør at jeg opplever å ha en god hverdag. Uten så blir det totalt kaos. Og det er jo en diagnose, men jeg kan bruke det, og det er det jo noen som gjør, som en unnskyldning og forklaring på alt. Litt sånn, nei, det er fordi jeg hadde ADHD, derfor så har jeg herpet en bil og knust en rute, og, altså sånn. Eller på en måte, nei, jeg har ADHD, og det er med å gi meg noe ekstra, men det er også noen ting jeg må passe på, og være årvåken på for min egen del. Da. Men rusavhengighet er definert som en sykdom, og det gir en forklaringsramme, og utover det så er den sykdommen, som så mange andre sykdommer, ganske individuell fra person til person.
Det er viktig å huske på at alle diagnoser i diagnosesystemet er jo egentlig bare en liste med ulike symptomer. Og det er også sånn på rusavhengighetslidelse at du har en liste over en haug med symptomer på rusavhengighet. Og så tror jeg det er sånn at det er 3 eller 4 av de symptomene som skal ha vært til stede i løpet av det siste året for at du skal få diagnosen. Det er ganske lang utredning. Ja, så det er rett og slett... Det er en liste med symptomer, og du er nødt til å kunne krysse på noen av de for å få denne diagnosen. Da. Men det er altså definert som en sykdom.